Passen Sie auf. Wir untersuchen dieses Haus. Der Besitzer, Einar Iversen, arbeitet bei der norwegischen Eisenbahn. Er ist wahrscheinlich Spion. Hvor skal vi? Vi skal gå til enden av sidesporet. Pappa avtalte i går at vi skulle være der 2:30. Kom her. Til Løgen. Til Løgen! Vi må få den på oss fort. Er det alene her i din hus? Vi trenger energi til i morgen. For da krysser vi faktisk til Sverige. Nei! Kom igjen, mamma! Alle styrer!